for den. Tider ned mot 40 sekunder cirka 100 I gjennomsnittshastighet, og så da mister rallycross Martin Schanche fra Tana og Drøbak. Kjører sin 21. rallycross-sesong. 6 EM-titler har han, og nå gjelder det Martin. Det spennende å se hva Martin kan gjøre mot Mikael Jernberg og Kenneth Hansen her. Ser veldig bra ut, veldig fint sporvalg av Martin her. Slipper seg helt ut. Veldig fint sporvalg I den venstre svingen. Sjelden å se Martin kjøre så ryddig og fint. Slipper seg langt ut der. Og se på den mellomtiden, 18.87. Klart raskest på Martin Schanche. Litt langt ut der, ute til løse. Men får fint grep ut av svingen. Ja, tapt nok litt rande der, Martin. Vi ser hva han klarer I siste svingen her, som veldig viktig. Veldig rytmisk og fint. Veldig bra utgangshastighet. Ja, kjørte veldig, veldig fint spor Martin der, og inn på 41.89. Og det seier I første omgang til Martin Schanche, og hør på jubelen. Veldig bra Martin, veldig morsomt å se, han kjører veldig effektivt. Han har jo lett for å være litt hissig noen ganger Martin, og kjøre spektakulært, men det viser seg at å kjøre litt smalt og effektivt, det det som gjør utslag på tidene. Det var faktisk raskere enn det Martin hadde I første omgang. Det visste ikke Kenneth akkurat der. 41.89 hadde Martin, og her sitter Martin klar da. For å tukte 41.51, så var Kenneth sluttid. Nå gjelder det. Bra start på Martin der. Kjører rund fin sving, den første svingen. Slipper seg nok enda mer ut der enn det Kenneth gjør. 19.32 hadde Kenneth I passeringstid mellom... Sladde litt mindre Martin enn det Kenneth gjorde. Understyrer litt inn I den svingen. Får også en veldig knekk på bilen akkurat på slutten her, men tar nok ikke noen tid på det. 18.88, det 44 hundredeler raskere enn Kenneth Hansen på mellomtid. Oi, Martin litt langt ut der. Taper nok kanskje litt tid I den svingen. Kom litt for mye til å løse. Men kjører en desto mye finere sving der enn det Kenneth gjorde. Så det kan nok være at Martin kan slå Kenneth på det her. Ja, 41.51, og der 41.63, 12 hundredeler bak Kenneth. Og det betyr at Kenneth Hansen har vært raskest som beste tid, altså ikke sammenlagt, men I en av omgangene, og det det som teller I denne konkurransen individuelt. Vi ser her Martin kommer veldig langt ut I den løsgrusen og taper nok tida si der. Hadde han fått til den svingen like bra som han gjorde I første omgang, så ville han nok ha vunnet, men ok, part of the game.